Fredrik Kaiser var født i Fana i Bergen. Han gjennomførte førstegangstjenesten i 1938 og meldte seg som frivillig på finsk side i vinterkrigen i 1939. Deretter deltok han i kampene i Norge i 1940. Høsten 1941 dro han til England og slutta seg til kompani Linge. Romjula 1941 var han med på et kommandoraid mot Lofoten. Høsten 1942 ble Kaiser plukka ut til å være med på operasjon Gunnerside. I februar 1943 slo han og fem andre seg sammen med Gross 2, som hadde vært på Hardangervidda i flere måneder. Natt til 28. februar var Kaiser med i sprengningsgruppa og hadde som oppdrag å beskytte Joakim Rønneberg, som bar sprengstoffet. Etter aksjonen flykta han til Sverige, og derfra tilbake til England. I september 1944 var han leder av en aksjonsgruppe som skulle senke et tysk skip i Måløy havn. Men sabotørene ble oppdaga og flykta før de fikk gjennomført aksjonen. Fra høsten 1944 var Kaiser nestkommanderende for Bjørn Vest. En styrke på 250 mann som hadde base nord for Bergen. Styrken havna i aktive kamper mot den tyske okkupasjonsmakten i april og mai i 1945. Han ønsket ikke å fortsette i hæren etter freden, men søkte isteden en karriere i næringslivet. Han var også aktiv i foreningen Bjørn Vest, en forening av veteraner fra Bjørn Vest-basen. I 1948 spilte han seg selv i filmen «Kampen om tungtvannet».